Thor Heyerdahl, Mannen i havet, av Ragnar Kvam. Denne biografien handler både om Thor Heyerdahls livshistorie og hans profesjonelle karriere. Boka starter med Heyerdahls barndom og oppvekst i Larvik, går via bryllupet med Liv Kusjerangtord på deres opphold på stillehavsøya Fatøyva, utviklingen av Heyerdahls teorier om hvordan Polynesia ble befolket fram til og med kontinentalferden. Dette er første bind av to i biografien om Heyerdahl. Har personregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.